Hei, jeg heter Steffen, og i denne videoen skal jeg snakke om På vei grammatikk kapittel 7, og temaet er eiendomsord. Min, din, hans, hennes, vår og deres. Eiendomsord forteller oss hvem som eier noe i en setning. Og akkurat som adjektiv er det flere ting å tenke på som kongruens, kjønnet av eiendomsordet, må passe til substantivet, enten kjønn eller tall. Men vi må også tenke på hvem som eier noe. Så først skal vi se på hvilke eiendomsord som passer med forskjellige personer. Så først har vi jeg og min. Så hvis jeg er eieren av en ting, så bruker vi min. Og det er det samme for du og din, han og hans, hun og hennes, vi og vår, dere deres og de deres. Så hvis eieren er en av disse, så må vi bruke det riktige eiendomsordet. Det er en vi ikke har inkludert her, og det er sinn, og det kommer det mer om i en annen video. Jeg skal si litt om det på slutten av denne videoen også, men det er en annen video. I tillegg til at vi har person, så jeg og min, du og din, så må vi også tenke på hvordan de passer med substantivene i en setning. Så vi har hannkjønn, hunnkjønn, intetkjønn og flertall. Og vi skal bruke min som et eksempel først. Så vi har min, mi, mitt og mine. Så min har 4 former, og vi kan bruke det slik. Så noen eksempler. Jeg liker bilen min. Jeg elsker dama mi. Jeg drikker vannet mitt. Jeg elsker barna mine. Så i alle disse setningene er det jeg som er eieren, og vi bruker den riktige formen her etter hva substantivet er. Så hannkjønn, hunnkjønn, intetkjønn og flertall. Og det vi skal bare fylle ut resten av tabellen, så vi har det slik, og vi kan bytte min med hva vi vil her. Så hvis vi sier at jeg liker noe du har, da er det jeg liker bilen din. Jeg elsker dama di, jeg drikker vannet ditt. Og det er det samme for alle. Så hvis jeg liker noe som er hans, jeg liker bilen hans. Så du kan bare se på denne tabellen og bytte ut ordene, og det vil passe. Min hadde som sagt 4 former, men ikke alle gjør det. Så min og din har 4. Min, mi, mitt, mine, din, de, ditt, dine. Vår har 3 former. Hannkjønn og hunnkjønn er det samme, vår. Intetkjønn er vårt, og flertall er våre. Og så har vi hans, hennes og deres, som er det samme i alle 4 formene. Så de er litt lette å huske, for det er ikke så mange former å tenke på. Til nå har vi også brukt substantiv og eiendomsord, som bilen min. Men det er også riktig å snu disse og ha for eksempel mitt hus, så eiendomsord og substantiv. Så når vi har substantiv pluss eiendomsord, som bilen min, flaska mi, huset hans og guttene våre, da er substantivet alltid bestemt form i entall eller flertall. Så bilen, flaska, huset, bestemt entall, guttene, bestemt flertall. Og når vi har eiendomsord pluss substantiv, som min bil, min flaske, hans hus og våre gutter, da bruker vi alltid ubestemt form i entall eller flertall, som bil, flaske, hus, det er ubestemt entall, og gutter er ubestemt flertall. Ellers er begge to er korrekt. Det er riktig å si min bil og bilen min. Begge to er riktige. Men det er en liten forskjell.
det vil være mer vanlig å bruke disse formene, og spesielt i muntlig norsk. Disse, som min bil, vil ha en tendens til å være litt mer formelt, spesielt skriftlig, høres litt skriftlig ut, og det kan også legge litt mer vekt på eiendom, at du eier noe. Så for eksempel, det er ikke samboeren hans, det er min samboer. Så når jeg sier min samboer her, så er det mer vekt på at det er min, og ikke noen andre sin. Og det er egentlig alt for dette. Som sagt, sin kommer i en annen video, og det er litt mye å si om det, så jeg vil anbefale å sjekke den videoen, hvor jeg kan forklare det riktig. Og det som er viktig med sin er at du må bruke det i stedet for hans, hennes og deres i noen situasjoner. Så hvis du ikke vet det, anbefaler jeg å sjekke den videoen. Og det var alt for denne videoen, så hvis du har noen spørsmål, bare skriv en kommentar under videoen, eller send en e-post til kontakt@lærnorsk.no. Hvis du trenger å øve litt, dette er vanskelig, så repetisjon kan være viktig, da kan du gjøre noen oppgaver som vi har laget på nettsiden vår. Og hvis du trenger mer hjelp, så tilbyr vi privatundervisning, og du kan få en uforpliktende 30 minutt gratis klasse, hvor vi kan snakke litt om hvordan jeg kan hjelpe deg, eller hvordan du kan jobbe med norsk selv hvis det skulle være interessant. Det var alt. Så hvis du likte videoen, hadde det vært fint hvis du likte den, abonnerte til kanalen, og forhåpentligvis ses vi i neste video. Lykke til med norsk, og ha det bra!